gammel i rekord. Men nå var gampen blitt så gammel at jeg nesten gikk på sjøen. Jeg selgte den til kommunen og fikk kjøpt en gammel Ford. Og forleden dag så skulle vi ut og prøve. Du vet han var litt gammeldags og kalvebeint i stil. Men ellers tror jeg nesten det var reine fine bilen. Vi tok en liten knekkert før vi skulle legge i vei. Hos svigermor, han Evensen og kjerringa og jeg. Jeg har ikke lært å kjøre, men det går nok, tenkte jeg. Han jeg kjøpte den til, han visste meg litt åssen jeg skulle starte. Han sa han er litt lommete, men legger den først i vei. Er en vei, men ikke noe å si på farten. Jeg fiffa på farten og malte på den en. Du veit at godt folk lurte fælt på hvor vi skulle hen. Vi starta den i går, og vi bakke lute brei. Med husvikermor, han Evensen og kjerringa og jeg. Vi hørte at det braka fælt idet vi dro av sted. Men vi kom til det, vi hadde bare glemt å åpne porten. Jeg fikk vridd den ut på gata, så var ikke Forden riktig med. For han døtta fire kjerringer i lorten. Pro, sa jeg pro, og for å ta det litt med ro. Da han tok hatta til fru Iversen og høna til fru Mo. Men ellers la han riktig flott og feiende i vei. Med husvigermor, han Evensen og kjerringa og jeg. Jeg fikk vritten ut på gata, og nå gikk det ganske glatt. Men så fikk han jaggu øye på konstabelen borti grensen. Jeg skrek på vekk, det er noe gærent med bremser og med ratt. For du skjønner at jeg ville nødt i Emsen. Men fyren var sta og sto og fekta som besatt. Jeg hørte at den sukka, men jeg så ikke at den datt. Nei, skulle du ha sett slike dårlige blei! Sa hun svigermor til Evensen og kjerringa og meg. Tre kuer ut på landet gassa til og sto og glo. Forten hoppa rundt med skrøtter, andre dem sto stilt og softa. Men da dem skulle se seg om,